Med litt rar farge etter hvert. Han ble truffet av et vindu i eksplosjonen. Driftsansvarlig for Statsbygg i regjeringskvartalet vet mer enn de fleste om hvordan det ser ut inni. Det er en krigssone hele saken. Altså. Det er forferdelig mye knuste vindu og sånne saker. Så det ser helt forferdelig ut, rett og slett. Mens politiet fortsatte sitt møysommelige arbeid utenfor regjeringskvartalet, samlet skuelystene seg for å se på ødeleggelsene. Blant dem den kjente arkitekten Peter Butenschøn, som sterkt advarer mot å rive bygningen. Her står vi foran etterkrigstidens viktigste politiske dokument og monument over hele sosialdemokratiet, folkestyret, demokratiet. Og du kan ikke håndtere dette som om det var en vanlig bygning. Avgjørelsen skal tas av fornyingsministeren, som har flyttet med sin stab til midlertidige lokaler. Rigmor Aaserud mener det er gode grunner til å rive og bygge nytt. Med mitt blotte øye, som ikke har noe greie på dette her, det må jeg jo si, men det ser jo ut som det er voldsomme skader på høyblokka, og at det kan være vanskelig å se for seg at man skal kunne rehabilitere den. Men fagetatens foreløpige undersøkelser tyder på at fundamenteringen er intakt. Det er litt tidlig å si, men jeg vil ikke avskrive muligheten for at den kan restaureres og reetableres slik den en gang var. Arkitekt Butenschøn er engasjert også fordi datteren var på Utøya. Hun overlevet, så vidt det var. Og det er klart, derfor er jo hele dette ganske sterkt for oss. Og derfor er det nødvendig, ikke bare for meg, men for forferdelig mange mennesker i hele Norge, at vi har monumenter som viser at dette vil vi ikke finne oss i. Altså hvis noen rev dette huset, så ville det være det samme som seier for morderen som gikk rundt på Utøya og som plasserte bomben her.